Velkommen til torsdag. Klokka er så mye som 12.44. Jeg setter med de her pullertene som vi skulle ut så vilt i Uhama i går, som vi skal ha stående her. Jeg vet ikke om vi skal ha de stående helt vannrett, litt på skrått eller sånn. Det får vi opp til kaptein. Hva du tror, Likast? Sånn. Jeg lurer også på sånn, i og med at de skal bette stenge veien, så jeg tror faktisk det. Eneste som er... Mindre i veien. Ja, mindre i veien blir det, men du vet, det er sterkast her oppe, så jeg tror vi er inne på dette, at de kanskje måtte stå sånn. Ja, jeg tror det. Faktisk. Ja. Litt usikker på det. Men, her er rett og slett så isende kaldt, at jeg tror faktisk talt... jeg skal gjøre dette i fred, så skal Anne få lov til å gå inn. Og så kan vi ta og kakke på når det er gjort. Ikke, for dette er en veldig enkel, lett prosess. Jeg skal bore et par hål her. Sette inn i herren, og så skal jeg teite ut. Og that's it. Ute så står han, eller sett i hvert fall, han gjør noe arbeid for harde livet med å teste pullerta. Inne så har jeg fått kaffen på kok. Hvorfor har jeg fått kaffen på kok? For at det blir ikke kaldt ute. Den påstår at det er 2 varmegrader. Det kjennes ut som i hvert fall 10 minusgrader. Så kaffe er godt å ha varmt seg på når det er såpass kaldt. Så Anjor skal få fortsette ute. Jeg skal koke kaffe inne, og så koker vi på den etter hvert. Bitte lite grann tid har forløpt. Pullertene kommer seg på styrbordssiden også, og på babordssiden. Så nå er alt bare gullende godt og velstand i den forstand. Ja. Nå trenger jeg bare å røde opp her. Ja. Og så skal jeg begynne å trekke ledning fra batteriene nedi her, inn gjennom sånn, inn gjennom der og bort gjennom hotellet igjen, før dømte inverteren. Der. Og da begynner vi å bli ferdig med alt det sånne ledningstrekkingsting. Tror vi. Klokka er blitt 14.02, kaffen er kveldt i kroppen, og jeg har fått trekt de 2 røde ledningene som ligger her, som bare er en skøyteledning ganger 2. Ned i en helsikkes kveil her, og få de bort gjennom her, få de midlertidig festet der, og så skal de inn og opp gjennom der over det som er... Var du litt usikker på det varmvannstanken, eller om at det er... Ja, det må det være. I hvert fall. Der er du. Der er jeg. Og hva jeg gjør, jeg driver på å demontere skapet igjen. Og her er grunnen til at demontering av skapet er min jobb. Ja. Som regel når vi kommer til punktet at ting skal gjennom skapet, så er du opptatt. Nei. Og setter en annen plass. Tredje inn en annen plass. Jo, da er jeg vel kanskje som oftest der. Men du kunne jo fått sot her nede. Det er så kaldt og ufønt der ute. Her inne er det minst en liten varmtrekk ifra. Det er bra. Fra mitt likeholdsvarme. Pluss at sola står på, så det er jo litt kaldt her. Det var skikkelig kaldt her da. Ja, altså en skikkelig kald sniktrekk også. Ja, hva da? Så, men du driver på å demontere... Skapet fra oppdaget at jeg kan til å gjøre sånn. Ja, la oss se at du sier det. Ja, det du faktisk oppdaget å ordne her er at... Det er bare å skru av den plata inn i siden her. Den bakplata, ja. Ja, for du var veldig effektivt. Lager et lite hull så at den er bare å løfte over. Ja. Nesten til Ardiken, så vi slipper å demontere Ardiken aller først. Det er veldig mye som må demonteres. For således å komme til her. Sånn som det er både i biler, båter og overalt. Campingvogne, ja. Men sånn som vi har gjort det nå, så er det relativt greit. Ja. Så bare kom inn imellom. Jeg står i noe ukurant vinkel inni. Jeg ser det der. Men jeg lurer på om at vi skal progressere litt, og så viser vi framgangen når vi har fått alt inn og fått kun helt på innsida. Ja. Flotte greier. Da ble vi ferdig nede og ute og bra der, for fy flate verre det var kaldt ute. Ja. Som bort i natta. Altså, temperaturmessig sett var det ikke så hakket en skalt et par minusgrader. Men den vindfaktoren som er... Det er en skikkelig iskald trakk. Ja, jeg kan jo legge på at mens du har vært ute, skal du vise hva jeg har gjort. Ja, altså, hvordan skal jeg vise det? Jeg vet jo ikke hva du har gjort. Jeg har sagt, du dyttet inn ledningen nede alt med vannrørene der. Og så har jeg trekt dem opp, og så inn bakom der, og så bakom hullet der i skapet, og så nå stekker jeg ut av skuffa. Ser at det gikk noen røde ledninger, så kjenner de ut her. Det er en tomannsjobb å få dem frem til ditt.
dit. Det er ørlite grann trangt, men viktig også at vi har fått døra igjen. Ja, nå kan vi varme opp båten. Ja, det forresten som startet opp dieselbrommeren, for så var det så kanskje jeg får enda mer varme. Men jeg har ikke engang sett på ved bastoen, så jeg lurer på om jeg skal ta gjerd det. Du kan trøste meg at jeg har vært sannsynlig nok til å vite at det ble kaldt, så jeg lager ekstra kaffe, så det er en oppvarmert hår i kaffetjernen som står i hjørnet der. Flott grei i kaffekannen. Ja. Ja, flott. Supert. Kan jo også si at vi har vært og montert denne navneplaketten, ja. Og at det er kommet en midlertidig strøm nede på brygga. Så kjempebra jobber ut, de kan jo. Kraftlaget kom og koblet det til gratis, koblet strøm til sikringskapet vårt gratis. Stor tommel opp til kraftlaget for en gang selv. Kraften nok på det til å gi de ros når de fortjener det. Ja, bare vent litt, mye strøm for de venter. Nei, jeg tror det var tilfeldig at de var her akkurat når vi er helt på her nede, så det var jo kjempebra da. Det vi skal stresse litt med nå, jeg får gjort ferdig det her og greien, og så er planen vår å flytte båten bortover dit, men for å få gjort det så trenger vi å få ordnet med litt fortøyning og sånt, og vi venter enda på noen fortøyning, eller noen sånn øyboltgreier som vi har vært bestilt i går, så ikke kommer, men vi skal se om vi får midlertidig mitigate da, men lenge før den vi skal få ordnet på det her. Klokka er blitt 15.12, og jeg har armert meg med en boremaskin. Vi har fått ledningen trekt så langt frem som hit. Fra skapet der, innimellom. Yes. Analog og kravla. Analog og kravla. Ja, vi har virkelig kravla her nå. Egentlig så skulle vi ha tatt frem kjøleskapet for således og gjort det litt lettere for oss selv. Men det vet jeg jo vi ikke. Men det jeg skal gjøre nå er å bore et hull, og jeg har sånn circus custus på hvor jeg skal ha det hullet her. Ta mer eller mindre her. Sånn høvelig mer eller mindre. Det ene som jeg må være veldig forsiktig med her, er at det er et hestlass med ledning alt om. Så jeg må bare også finne ut da. Kan jo nevne at den arbeidslyset fra Biltema er fantastisk. Ja, det er helt utrolig. Husker du hva det kostet? Nei, litt over 100 kroner. 150-200 kroner? Nei, det var ikke 200, 129 og sånt. Således, som om jeg skulle ha gjort det selv. En annen ting jeg kom til å tenke på nå. Vi driver på å koble opp den inverteren her, og det tror jeg kommer veldig godt med, for vi trenger støvsugeren med ombord. Neida, vi har jo landstrøm så lenge vi ligger til land. Men vi kan bruke støvsugeren og se ute på tur, når vi en gang i tiden kommer oss land til vi skal på ferietur og sånt. Det jeg skal gjøre nå er å strekke opp siste rest, derifra bortover hit til denne karen. Og så må vi på magisk vis finne ut av hvordan jeg skal få festet disse fast på veggen, sånn at den blir sånn ørlite grann fint ut. Og det har vi egentlig ikke funnet ut av helt ennå. Vi har pika dørjen med bidd ferdig, og jeg har fått startet opp maskineriet her. Og alt mulig sånt. Så det er, så mangler nå er faktisk bare å kjøre i gang med bastoen, for det har jeg glemt av. Men alt skal jeg koble til her nå. Er det de beste koblingene i verden? Nei. Tverrsnittet på ledningen inn tilstrekkelig til 1000 watt. Litt usikker, men jeg har mine tvil. Men hvis Anne kommer hit nå, så kan jeg ta og se om at du ønsker, for det er nemlig en bryter på denne, så du kan bryte på. Så hvis du liker å bryte, så kan du slå på der, og så ser jeg at jeg ligger oppe på tett på 14 volt, som er ladespenningen ombord. Og så kan vi kjøre ut 230 volt her. For så vil det så ha full drift på alt. I alle hovedsaker som sagt at vi trenger å bruke den til er forladet droner og støvsugeren. Det var et par andre småtegn som vi tenkte på, men ellers så har vi jo lading her til mobiltelefonen og alt mulig sånt. Så alt skal mer eller mindre gå på 12 volt der, men det er et par småtegn som man kan bruke dette til. Ikke minst lading av kamera, kamerautstyr og et cetera er det som i all hovedsak denne kommer til å bli brukt til. Og tror meg, vi gobler gjennom abnormale mengder batterier og strøm for å få filmet alt det vi trenger å filme. Ja. Men, nå skal jeg ikke sette det og babbel. Vi skal skynde oss, og så skal båten vel ligge og bakke. Mens vi går hele veien bort dit for således, og vi trenger å finne på en midlertidig et eller annet greier der borte. Og så må vi gå hele veien tilbake, og så skal vi ta båten, så skal vi tøff bortover dit. Kanskje en liten snartur utenfor Molde, hvis vi tar oss ut i mørkene. Vi får se. Vel ute på pinen i trolltemperatur, så det er ikke verre med kald enn vind. Ja, og den har også tiltatt i styrke og intensitet. Ja, det kan man trygt si. I hvert fall så
Det jeg driver på med her er å sette på et sjakkel, så man har noe man kan koble i. Jeg vet ikke, vi har alt vi trenger. Ja, kanskje. Når jeg tenker meg om, hvorfor fester vi ikke bare sjaklene i kausen på tauene som skulle brukes, og så... Fordi at det var det jeg prøvde å si, og så sa du at vi skulle gjøre det sånn som dette, og så... Ok. Så gjør vi det sånn. Fordi at vi må fortsatt nå ha... Hæ? Hvorfor hører du på meg? Dette er ditt area of expertise. For at nå må vi nemlig ha av den igjen. Og så må vi gjøre det samme, og ha det på øyet på tauet og alt. Så, men vi har også en tamp. Jeg skal ta og legge skiftnokken der. Skiftnokken har jeg bare med for å få strammet til. Det er den nye stramsøylen. Ja, stikkende bra strømsøyler. Jeg vet ikke hva 1, 2, 3, hvordan av de her som blir våre kontakter, men når jeg måler da, når de her som korresponderer til de forskjellige som man ser forbruket. Så, og sikringer. Og sikringer, og så er det lys i de også her. Ja, ja. Så går det en fotoselle her. Så når det blir mørkt nok, så skal de slå seg på. Problemet er at det er ikke koblet opp helt ennå. Men det er strøm oppe i skapet nå, sånn at vi kan strekke ned skytteledning. Ja. Som akkurat kom på at den må vi også hjem og hente. Ja. Men den tid, den sorg. Det store problemet jeg har nå er å få det herren tauverket her, nede i hånda her, rundt, sånn at vi har noe å bare midlertidig bette båten fast i. For de tampene som vi har, det er så fort gjort at det blir gnegd sunn og ligge her og gnegg. Så jeg skal ta og organisere meg litt her, og så tror jeg vi kakker på den igjen. Ja. For her var det kaldt. Klokka er blitt 16.29, og jeg står og filmer ut gjennom frontruta, og det er en grunn til det, for vi har nemlig kommet oss i havnet. Det ble ikke noen tur ut i dag, for vi mistet lyset, og da får vi ikke filmet noen ting. Så vi fant ut at vi skulle like greit bare gå rett over og legge oss i plassen, og så skulle vi se om det blir tid til en liten tur ut i morgen, hvis det er været holdt. Men du kan være brannsikker på i morgen når vi har tid og mulighet til å komme oss på sjøen. Så er det sikkert Ragnarok ute. Ikke langt unna. Det er i hvert fall litt der vi har stresset for å få båten i brygga her. For den lå veldig knotet opp helt bort på gjestebrygga. Men her er du på med noe. Ja, jeg har flyttet den her. Ikke bare flyttet den, for den var... Altså, den begynte jo der opp igjen og sånt. Men jeg har også laget en ekstra kveil rundt her, så at den skal være ekstra... Har gått en fjæring. Jep. Så da er bakgreien klart til dust. Altså, bakfordøyningen. Ja. Få en tell fremme, og på siden. Ja, sånn som båten ligger nå, så ligger den bare veldig lett surra her, så vi er nødt til å få alt styrt. Men ute er det så mørkt. Jeg kan prøve å illustrere det når jeg tar meg med kamera og går ut og prøver å vise dere hvor mye som vises. Ja, kanskje det vises ganske mye her akkurat, når du ser meg om. Nå har jeg rekt noe lyset på også da. Men så slår av lyset, så er det ganske mørkt her. Jeg vet at når jeg skal redigere ihop det greiene, så blir det veldig mye kornåt og sånt som jeg må korrigere litt på, men vi er kommet oss hit som vi skal. Så alt er egentlig bare velstand med det, men her ble det steikende fort, steikende mørkt. Så, jeg skal putte meg inn igjen, og så tror jeg vi legger inn et kutt, og så ser vi hvordan det blir når vi har fått båten vel fortalt. Yes. Klokka er blitt 18.47. Jeg har fått strekt en skyteledning her. Den var selvfølgelig ikke lang nok, så det ligger et par skytestykker her. Men det er bare midlertidig til vi får de her fantastisk fancy boksene opp og gå. Men lundværingen er kommet seg hjem og tilbake i brygga der vi har fast plass. Ellers så har vi botet opp et tau der. Vi har ikke noe sånn gummistrekk-ting på den. Vi har gummistrekk på den, jo. Dette er veldig, veldig, veldig midlertidig. Men det holder i hvert fall ikke i morgen. Har landstrømmen surret rundt ankret med godt med slakk på. Og således borti gjennom her. Og sitte og gå på den pinen. Og den pinen var fantastisk lite glatt. Selv når det er rim på den sånn som nå. Så, men vi har også fått ordnet med fortøyning 8 her. Så har vi en sprenger som går i kvalitet. Hver retning en hatt og en framover, det spiller egentlig ingen rolle. Men det jeg lurer på er om at du skal bare få kamera og så kommer jeg ombord, eller? Ja, bare få. Bare få. Ja, veldig forsiktig. For hvis jeg sa plopp her, så hadde det var tre otere som lå og skvika borti her i stedet. Jeg har vært hjemme og hentet huvet og skjøyteledning og alt mulig sånt. Og så hørte vi pip, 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 pip nede i fjærstenen der. Ja, de otere med to kvalpa. Ja, ja, ja. Veldig søt. Veldig søt. Vi var på tur ut når vi gikk opp til bilen. Ja. Så, men da skal jeg komme ombord, også, for jeg lurer på om at vi kanskje har fortjent en aldri så liten... oppvarmertår. Kaffeskvatt. Ja. For...
flate det var kaldt ute. Så la oss hoppe oss inn og få oss kaffe. Kaffen som vi kokte tidligere i dag. Hold seg forhåpentligvis varm nok. Her ryk. Ja, hva var det jeg sa klokka var for noe? 18.51. 18.51, ja, men en aldri liten sånn kveldsslurk bare for å feire at når lundværingen er kommet seg hjem på plass. Ja. Og det var akkurat cirka i underkant en halv kopp hver. Kan også meddele at dere skal være glad for at vi legger på voice isolation så at det kun er stemmene våre som plukkes opp i alle hovedsaker. For det er noe så gnisset noe så bort i det grønne været at det har lykke nok. Det sa til Matt. Jeg vet, det trenger å strammes opp litt i rand. Men nå er kaffen klar. Flott, da tar vi oss en skvett kaffe og så kakler vi på den igjen. Klokka er blitt 20.02. Vi er kommet oss hjem, og jeg kan gå den tradisjonsrike turen og finne ut at du står på kjøkkenet. Og ja. Vi hadde egentlig en plan i dag, men vi skulle vente med den. Ja, vi skulle vente med den. Hvor skal jeg ikke ha Nei, jeg kan godt forstå det. Høyer jeg ikke helt på det. Vi hulene er tatt, og... Jeg tror jeg har frøs på med et eller annet. Bare. Ja, det kan være svørbuk også, men jeg er ikke sikkert. I hvert fall så er pomfri nuggeter relativt raskt enkelt. Jørn skal faktisk få den tvilsomme æren å stå og rest på pomfrien og snu på nuggeterne. Jo da. For høyet mitt tåler ikke lyden akkurat nå. Ja, nei, og det er jo ikke noe storvedproblem å få det. Men jeg skal se. Sånn? Ja, ja, ja. Og da, sånn. Og så blir det bra. Du bare kuk når jeg skal komme og rest. Ja da, jeg skal... Man venter et par minutter til ovnen er varm. Før jeg kan gjøre noe særlig mer. Den er grei, men dere har ikke på meg med det sporet. Vi gjør så. Klokka er bidde 20.29. Maten er kommet seg på bordet, og på TV-en så har vi queuet opp Pirates of the Caribbean at World's End. Så det er der vi skal se. Ja. Og jeg tror ikke det blir tid til så mye mer, for den var i 2 timer og 50 minutter. Jeg husker når den kom ut, jeg så den på kino. Ja. Jeg og noen jenter fra Kleiva, vi gikk for i lag til Stokmarknes og så den på kino. Kom den ut i 2007? Ja. Ok, så da. Må til og med ha barnevakt til hund, da. Ja, altså, av og til så må vi da til. Ja. Så, men i hvert fall, Nugget, TV, prøv å gire ned etter den. Vi skulle filme ikke mer i tur det her enn taugrer med båten, men selvsagt så ble det litt forsenkelser, forheftelser og ditt og datt. Brukt egentlig ganske lang tid hjemme. Først måtte jeg kjøre hjemme en tur. Hentet en skjøteledning, kom frem til at det kunne umulig være den lengste skjøteledningen vi hadde. Så vi må tilbake hit igjen, og så søvnfor vi huset. Vi har det lenge, vi finner jo ikke. Ja, borte. Søk vekk. Den er nok her, en eller annen plass. Ja da. Og vi finner jo helt sikkert når vi ikke har bruk for å lage her. Men i morgen, så litt avhengig tur vi er å vinne, men jeg skal ikke se hva vi skal gjøre for noe. For hvis jeg sier det, så blir det ikke til at vi gjør det, for da er det noe som skjer. Så jeg lurer på om vi bare rett og slett kakker på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.